alle sammen, og velkommen tilbake. Jeg tenkte det at jeg skulle ta og starte på samme plassen som jeg startet når jeg laget mine første engelske YouTube-videoer. Og en av de tingene som jeg startet med først, det var introduksjon. Den har dere allerede fått. En annen ting som jeg gjorde, det var en tag-video med hva er i veska di. Så da tenkte jeg at jeg skulle gjøre den til dere i dag, fordi at det er vel sikkert over et år siden at jeg gjorde den sist. Og da gjør jeg den på engelsk, så nå skal jeg gjøre den på norsk. Og hvis jeg myser veldig mye, så er det ganske lyst. Men jeg er veldig å sette ute, for det er bedre lys. Jeg kan først og fremst vise dere veska mi. Jeg elsker den. Den er veldig slitt. Selv om hun er bare knapt et år gammel. Nei, kanskje hun er to. Hun er over to. Jo da. Den er fra Hennes & Mauritz. Og den er gul. Jeg liker gult. Og nå skal vi se hva som er oppi i veska mi. Bare sett meg litt der. Jeg setter meg i murtrapp. Så vi kan først og fremst starte med strekketøy. Jeg strekker, jeg hekler, jeg perler, jeg scrapbooker. Ja, jeg gjør veldig mye. Akkurat nå så holder jeg på å strekke meg en genser, og bestemora mi hadde faktisk en sånn genser en gang i tida. Og hvis dere hører mye lyd, så setter jeg ute. Dere hører sikkert motorsykler og biler og alt sånt der. Ja, det er ikke så greit å bo oppå veien. Nei. Men i alle fall så holder jeg på å strekke meg en genser. Det blir faktisk bare den andre genseren jeg strekket i hele mitt liv. Så, ja. Det var forskjellig. Jeg har telefonen min. Jeg har en S2. Jeg har ønsket meg en iPhone 5S i julegave, i bursdagsgave. Vet du, nå, jeg blir altså så stresset når jeg holder på med det her. Og så har jeg boka mi. Jeg leser Margit Sandemo sin saga om isfolket. Jeg er bare på bok 2 ennå. Sånn er det å være alene med to unger når gubben er på arbeid. Jeg har en Citroen EOS. Den er eneste EOS'en som har solfaktor. Den har solfaktor 15 avhengig. Og så har jeg posen til Music Angel min. Ja. Jeg er ikke helt sikker på hvor det er Music Angel. Jeg tror den er inne på kjøkkenet. Men jeg har i hvert fall ledning i den. Det har jeg. Så har jeg et målebånd. Sånn er det når man strekker. Jeg har maskemarkører også. Jeg har to pakker plaster og en flue på låret. Jeg har to pakker plaster. Ja, en av dem ble kjøpt fordi at mannen min var og tappet blod, og så stoppet det liksom aldri å blø. Så måtte vi dekke til så han kan ikke ødelage klærne. Og den andre den kjøpte jeg faktisk på grunn av ammeslutten som jeg har fortalt dere om. Jeg fant ut det var kanskje like greit å sette plaster over, så var det ikke hvert fall sånn ubehagelig blank teip jeg brukte. Ja. Men det har i hvert fall fungert. Hun er to uker nå, og to uker så hun ikke har puppa. Det vil si i morgen så lurte hun seg faktisk til en liten. Så har vi en dieselkvittering. Trenger jeg den? Nei. Tar jeg vare på den? Ja, jeg tar vare på det meste. Jeg har klokka mi. Dette er en Europris-klokka, den er sinnssykt fin, og derfor vil jeg ha den, for hun er hvit og rosa, og så har den en fin liten blomster inni. Skal vi se om dere klarer å se det. Ja, den er fin. Jeg synes den er fin. Jeg har Burt's Bees i vannmelon. Det er liksom en sånn der brunlig farge. Jeg liker den. Og mygg. Jeg liker ikke mygg. Ja, vi fortsetter. Jeg har faktisk Sendium tannkremmen til lillemor. Jeg er lilleprinsessa. Ja. Kanskje jeg bør ta den opp på badet. Hun har en annen, men det her er jo mye bedre for det er ikke såpa i. Så har jeg Lekerol. Dette er kaktus. Jeg elsker den. Så har jeg dessverre min store svakhet i livet. Lakristrops. Denne var kjøpt i dag. På Prix, på Myre. Og jeg la merke til at prisen har gått opp. Og mengden har gått ned.
For denne posen her, den på 300 gram. Se den der. 300 gram. Den koster 34,20. De nye posene som er kommet på 250 gram. Og de koster 36,30. Jeg kan ikke si at jeg liker det. Det er noen kroner som går vekk for min del. Og så har jeg vent. Oi! Bare fordi jeg hadde lyst på det. Så har jeg ekstra tyggis. Jeg har nettopp funnet ut at ekstra sine tyggiser, i hvert fall denne typen, de har sånne her hormonhemmende stoffer i seg. Eller hormonforstyrrende, var det vel kanskje det heter. Men jeg tygger så lite tyggis at jeg har ikke noe. Jeg har Soap & Glory sin handfood handkrem. Jeg elsker de her. De her er nesten tom. Jeg har en ny en. Så har jeg faktisk klokka til lille prinsessa. Dette er klokka med cheerleaders på. Papir? Jeg har babylips. Dette er vel Pink Punch. Jeg liker den. Den er litt rosa. Kodebrikken min. Og ja, det minner meg på. Jeg må kanskje hente simkortet mitt. Jeg har jo fått nytt simkort med sånn der kodebrikke på. Så har jeg en MUA leppestift, og det her er i Nektar, eller farge 16. Den er sånn. Den synes jeg er veldig fin. Og så har jeg en Paris Memories leppestift. Den her er ganske så gammel. Den er liksom bare i sånne her gullfarger. Men den var veldig fin å ha opp på den. MUA leppestiften. Og så var det ikke mer oppi der. Da må vi baki her, så har vi litt desinfeksjonssprit for hendene. Vi har en MUA lipstain. Jeg har mye, mye leppestift henger oppi her. Jeg har enda en til MUA leppestift, og det er nummer 3. Den her er rosa. Og så har jeg en number 7, som er Boots sitt eget sminkegreie. En lipgloss, og den her er har ikke noe farge på navn på. Det var liksom en pakke med 5 stykker, tror jeg det var. Og så har jeg enda en til MUA, og det her er farge nummer 7. Og den er sånn, den er litt mer sånn naturlig rosa på fargen. Så har jeg faktisk underdelen, eller overdelen, eller festedelen til tripoden min, til storkamera. Jeg har en lapp med en adresse på, den må jeg ikke glemme. Neglefil. Jeg har en strikkepinnemåler. En saks. Og så har jeg en hydrocolor, og dette er i farge 44. Og denne har faktisk også solfaktor. Den er solfaktor 25, så den er faktisk enda bedre enn høyere enn EOS-en. Og så har jeg en nål. Og så har jeg faktisk en masse batteri. Det er ikke av noen annen grunn enn at jeg har unge, og vi har babykål. Og så skal vi se i den fremste lommen, for her har jeg to ting annet enn litt plastiksøppel. Så har jeg en penn. Og så har jeg en hel 20 kroning. Jeg er rik. Ha! Og det var faktisk hele væsken min, annet enn masse lommerusk. Det ligger nesten her i år. Så håper jeg at dere likte det her, og hvis dere vil være med, så heng på. Bli med, og så tar dere hva er i håndveska deres. Så vil jeg bare si at jeg er glad i dere alle sammen. Det sier jeg til alle, uansett når dere kjente det her, fordi at det betyr så himla mye at dere ser på videoene mine. Og så er det bare å si ha det! Se snart!